Gotta be green, gotta be mean, gotta be everything more. Why don't you like me? Why don't you like me? Why don't you walk out the door? God dag, god dag. Mitt navn Per Jomar Vestpol faktisk, og det klart for nye tipptips. Først i sendingen så fikk dere ukens nøtt. Spørsmålet denne gangen hva i all verdens rike var dette for noe? Svaret kommer, vær du trygg. Kamp 1 på ukens kupong mellom katten og Arna-bjørnen, den får meg til å tenke tilbake på alle eventyrene som jeg leste når jeg var liten. Så vidt jeg husker, så var alltid katten den smarte, og bjørn den Nei, det var katten som var den dumme, og bjørn som var den smarte, ja. Hvis ikke det var motsatt. Ja, ja, dritt. Shit, la gå. Vi satser på katten i kamp 1, dermed blir det hjemme i den. Nok en damekamp i toeren. Sandviken mot Krollbotten. Her tror jeg Trude Stendal og kompani klarer brasene. Dermed stillingen 2-0 til Håne på ukens kupong, faktisk. I kamp 3... Der er det så vanlig tre lag fra damenes fjerde divisjon. Det er Fotlandsvåg, og det er Osterøy, og det er Åsane. Jeg er litt usikker på den, men det kommer til å stå mellom Fotlandsvåg og Osterøy. Hadde det vært lov med en halvgardering her, så tror jeg faktisk hadde kjørt på med en hu her. Men mot alle odds så gir jeg min stemme til Åsane. B i kamp nummer 3. Så, i kamp 4, der skal Sjurhoplands Green and Yellow Army ut mot Hetlevik. Mye mål blir det, men like mange til hvert lag, og dermed for utrolig mye mål i kamp 4. Kamp 5, 0-0 uavgjort. Kamp 6, NBK mot Valestrand. NBK, hva står det for egentlig? Norske badekar? Norges Bank, kanskje? Jeg tok og sjekket på internettet for ikke å gå på en ny blemme her i Tippetipsen. Der stod det at NBK står for Norske Billedkunstnere. De skal for øvrig ha årsmøte nå i mai, så der fikk dere litt tilleggsinfo, folkens. Et øyeblikk. Ja, ok. Ja, nå sier plutselig Roald Wergeland på øret mitt at NBK står for Nord-Hodalen Ballklubb, og da sier vi vel det. Han vet jo bedre enn internettet. Så Roald vet alt Wergeland har talt for det norske folk. Greit. Et øyeblikk. Ja. Du tar den, ja. Vi begynner da å... Ja vel. Nå skal jeg plutselig begynne å tenke før jeg snakker. Jeg kan jo ikke tenke før jeg snakker når jeg ikke aner hva jeg skal si før jeg har sagt det. Ja. Det er greit. Du kan jo begynne å tenke hva du sier du, Roald, så slipper du å si det du tenker. Ja, greit. Uansett så velger jeg å høre på hva den nye treneren til Valestrand sier om kampen. God dag, Jo Solberg. Du har gått ut i media og sagt at laget ditt er alldeles for godt for fjerde divisjon. Har du en plan om hvordan du skal få en jevn og god kamp mot NBK? Skal dere gjøre dere til, eller? Vi slipper inn to køddermål for oss, er det fint? Ja, selv om Valestrand har planer om å gi vekk to køddermål til kunstnerne fra Lindås, så tror jeg på B for brunost i kamp 6. Kamp 7, den tar jeg og hopper bokover på grunn over at Arna Bjørnar faktisk står to ganger på kupongen. Det må da gå an å finne på en litt mer spennende kupong enn hva det her. Det er noen grenser for hvor mange bjørnar vi skal tippe på. Jeg oppfordrer alle til å streike sammen med meg på den kampen. Ikke tipp noe ting på han. Ingen Roald på øret, greit. Vi går videre. Kamp 8, Åsane Fløy. Der har det sneket seg inn en aldri så liten skrivefeil, ser jeg. Skal nok være Fløyen det der. I og med at bortelaget spiller hjemmekampene sine på Fløybanen, så tror jeg de får trøbbel ute i Åsane. Hjemmeseier i kamp 8. Og dermed er Håene på kupongen oppe i 3-2 over Uene og Bene, og det begynner å knipe seg til i den kampen. Kamp 9, Os-Fyllingen. Der mener jeg å huske at begge disse lagene har spilt eller spiller på øverste nivå i norsk fotball.
tippeliga-kamp med andre ord. Greit. Umulig å si. Kanskje vi skal satse på Os nok en H. Og så kommer det litt finurlig her på slutten av dagens sending. For de tre siste kampene her har vi vært ute og snakket med en av våre trofaste tippere. Han heter faktisk Vidar Hans Frey Kål. Og han tipper bare hjemmeseire. Han har til nå 36 H-er levert på sine kuponger. Og han leder jo den statistikken rimelig klart. Nå skal vi sette over til Kjøre Flo, vår reporter. Og han har mer ifra den saken. Greit. Vi har tatt turen hjem til han Vidar Frey Kål, og for å få noen tips fra han. Nå er vi hjemme med han Vidar, og han Vidar sitter nede i sandkassa og leker seg. Og nå skal vi se om vi ikke kan få litt intervju med han. Vidar, kan du komme opp her litt? Vi er fra TV og vi vil intervjue deg litt. Skal jeg komme opp? Ja, det hadde vært veldig fint om du kunne kommet opp her, og vi kunne fått litt intervju om dine tippetips. Åh, jeg er på fjernsynet. Ja, du... Ja, flott da, Vidar. Da kommer Vidar. God dag. Oi. Ja? Ja, nå sitter vi på muren til han Vidar og Vidar. Du har vært på TV, du. Ja, nå er du med på TV, du også, vet du. Er jeg på TV nå? Da skal jeg ha vært inne og sett på. Venter du? Nei, roer jeg ned litt grann nå, Vidar. Vi er bare her for å intervjue deg, vet du, her på TV. Så vi er for fjernsynet nå, kan jeg bare legge på litt make-up da? Vi har litt grann make-up hvis du er for fjernsynet. Nei, nei, Vidar, kanskje litt senere, men vi og kjører, vi lurer hvorfor på, tipper du bare hoa på kupongene dine? Ja, du tipper jo bare hoa, hvorfor da egentlig? Jeg trykker bare på, tenker på den der TR-tipp. Ja. Jeg trykker bare på send kupong. Og så skal den der datamaskinen ordne resten. Ja vel, så du tipper ikke altså. Du bare trykker send du altså. Ja, nei. Jeg tipper hver gang. Jeg tipper inni meg. Og så får jeg svarene tilbake igjen. Eller får datamaskinen sine svar tilbake igjen på en sånn e-post. Og så ser jeg hvor mange retter jeg fikk. Sist gang fikk jeg 12 retter. Alright, ok. Vi vil at du skal komme med tipsene dine i de tre siste kampene for oss. Det er noe du kan ta nå på sparket her og nå. Jeg kan komme med tips. Hei, på sparket. Da tar jeg kamp 10, Løvham, MK, H, Lillestrøm, Stabøk, H, og så tar vi Odd Brann. Da tror jeg går i en H. Nei, men dette var løye. Du har jo tippet H igjen i de tre siste kampene. Hvorfor det egentlig? Jeg tipset det jeg tror. Ja, men du sa jo tidligere at du bare trykte send og la datamaskinen tippe for deg. Ja, nei. Nei, det var bare på løye jeg sa. Det tøyser jeg litt. Nå tipper jeg 3 H-er. Det blir det. Kan jeg hoppe for deg nå? Jeg har lyst til å hoppe for deg. Ja, det er greit da, Vidar. Hopp i vei, du. Da må jeg hoppe her, da. Hoppe ned her. Da må vi se. Hoppe her. Kan du telle til 3? 1, 2, 3. Kan du? 1, 2, 3. Ja, og det var da hans Vidar, hans Frey Kål, som altså har tippet nok 3 H her ifra. Ja, Vidar, men for å se om det blir kanskje endret seg i senere tid til U, og du har vel gjerne hørt om B også. Var det et fint hopp? Ja, det var det, Vidar, men... Nå har jeg fått lov å si en ting på slutten. Vi setter over til en Per Jomar. Ja, det kan vi gjøre, Vidar. Det går greia med. Det er i hvert fall ikke H det er. Over til Per Jomar. God dag, god dag. Artig liten gubbe, han der Vidar Hans Frey Kål. Nå gjenstår det stort sett bare å si takk for i dag. Men først skal vi ha løsningen på ukens nøtt. Og så er det sikkert noen som lurer på hvorfor jeg har tatt på meg en sånn 17. mai-sløyfe. Jeg har jo, for å si det sånn, rødt, hvitt og blått også på drakten. Barcelona, for de som ikke hadde fått det med seg så langt. Men det har jo vært 17. mai, så jeg pyntet meg litt foran ledningen. Nå skal jeg nemlig gi svar på ukens nøtt, og jeg kommer da til å legge melodi på teksten som jeg leste i åpningen. Og da skjønner dere sikkert at løsningsordet denne gangen er musikk og mirek. Så da skal jeg ta og legge, så skal dere høre nå. Greit.
could be brown, I could be blue, I could be violet sky, I could be hurtful, I could be purple, I could be anything you like. Got to be green, got to be mean, got to be everything more. What did you like me? What did you like me? What did you walk out the door? Shock it, I say.